Tack för fin introduktion och tack för att jag får lov att snacka här. Och det är ju ett stort rum, det är ju trots allt ganska många människor här som vill höra på ett lite nerdete tema, men jag menar att detta är en angreppsvektor i kritisk infrastruktur som man må tänka på och hantera. Ska vi se. Säker tid och takt i IKT-värdekedjor. Och det begreppet blev väl antagligen populärt i hvert fall med lyssnarrapporten, jeg liker det veldig godt. Jeg skal si kort om justervesenet siden jeg her på betalt tid. Det er en, unnskyld direktør, det er en stille bakhev i statsforvaltningen, og slik skal det være, fordi det vi forvalter er mål og vekt i Norge. Vi skal sørge for at det er tillit mellom selger og kjøper, at det ikke blir gnisninger. Så hvis det ikke er konflikter rundt justervesenet, så har vi gjort jobben vår bra. Men vi har en målelov som er også en inspirasjon for å stikke nesa bort i tematikken for sikkerhetskonferansen, nemlig at målinger skal være nøyaktig utifra også i varetakelse av beskyttelsesverdige interesser. Så det var det jeg tenkte å si om justervesenet. Vi ser, kommer videre nå. Der. Som introduksjon så kan man jo si at tid og takt inngår i veldig mange lag av IKT-verdikjeder. Dette er en referanse til en ganske ny oversikt utarbeidet for britiske forhold, men veldig mye relevant i Norge. Brevet publisert i slutten av januar. Så jeg bare stjålet to tabeller derfra. Og vi ser at tid inngår i veldig mange applikasjoner og i veldig mange lag av applikasjoner. I synkronisering av takten liksom i transportnettet til tidsstempling i tjenestene og så videre. Finansielle transaksjoner i telekom, det at du kan bevege deg mellom basestasjoner uten å måtte sette opp en ny samtale, helt sånn sømløst, fordrer at basestasjonene er enige om hva klokka er, slik at de kan liksom sende deg videre på et bestemt tidspunkt. I nye applikasjoner, 5G-nett, stiller enda strengere krav til synkronisering mellom basestasjonene, for det gjør det mulig å utnytte frekvensressurser mer effektivt. Også i rødt der, neste generasjons air traffic control, altså flyovervåkningssystemer, er ikke neste generasjon, det er nåværende generasjon i Norge. Man har begynt å legge ned sekundærradarene og erstatte det med systemer som er mye mer direkte avhengig av satellittsystemer. Pluss at det ligger en del i lag, veldig sånn basale lag i autentisering. Når du skal logge deg på et system, så må den datamaskinen du sitter på, og det systemet du skal logge deg på, må være sånn ganske grovt enig om hva klokka er. Og hvis det ikke er det, så får du ikke lov. Da blir den billetten du får utdelt bare satt til å være ugyldig, den har gått ut på dato. Da får du ikke logget deg på. Så det er en del sånne grunnleggende ting som er avhengig av at systemer er enige om hva klokka er på ulike nøyaktighetsnivåer. Jeg tenkte jeg skulle gi meg selv en pedagogisk utfordring, men det er kanskje dere som får en pedagogisk utfordring. Jeg tenkte jeg skulle forklare det jeg har kalt infrastrukturen bakom infrastrukturen bakom infrastrukturen, nemlig hvordan en verdens tid skrudd sammen. Hvis vi tenker oss at tid fra GPS er infrastrukturen bakom infrastrukturen, så ligger dette bakom det igjen. Og det vi trenger for å lage en felles nøyaktig tidsskala for verden, er listet opp 7 ingredienser. Vi trenger et stort antall kommersielle atomklokker. De kan du kjøpe for relativt vanlige penger. Begge de typene er innenfor et vanlig familiebudsjett. Til prisen av henholdsvis en Tesla og en Ferrari. Så trenger man noen supernøyaktige atomklokker. De lar seg ikke kjøpe for penger, de må du bygge. Det er både dyrt og arbeidskrevende, men de finnes sånn 10-15 av disse rundt om i verden. Så trenger man metoder for å måle klokker mot hverandre, for de står på ulike steder. Hvis du kan gjøre det, så kan du sammenligne dem mot hverandre og bruke dem til å liksom lage et bedre gjennomsnitt. Og der er det nesten utelukkende bruk av satellitteknikker, men det gjør det altså mulig å måle klokker. Her er illustrert med justervesenet i Norge og PTB i Tyskland, og vi kan måle våre klokker mot hverandre med en usikkerhet på 3 nanosekunder, altså 3 milliardels sekund.
Og det ganske bra. Og så må vi ha en organisasjon som har ansvar for å behandle klokkedata. De bruker matematiske algoritmer for å kombinere alle disse klokkedatene til noe som mest mulig nøyaktig og stabilt. Mest mulig brukbart. Og oppi dette så er det humankapital. Det omtrent 1000 fagspesialister i 70, omtrent 70 nasjonale laboratorier og 10-20 akademiske institusjoner som har dette som mer eller mindre direkte virkeområde. I Norge er vi to som holder på fulltid. Så hvordan er dette nå skrudd sammen? Dette var ingrediensene. Dette er kanskje en litt busy figur. Her har jeg tatt alle klokkene som de siste månedene har bidratt til UTC, av de forskjellige typene. Slik det er at de klokkene du kan kjøpe for vanlige penger, greit nok, det er det mest nøyaktige fysiske enhetene du kan kjøpe, men de er ikke nøyaktige nok. Så kombinasjonen av de kommersielle klokkene de er laget for å gå kontinuerlig årvis, det er veldig bra for en klokke at den kan gå kontinuerlig årvis, men de er ikke så nøyaktige som man kan ønske seg. Så lager da Byrået for mål og vekt i Paris, BIPM, lager et gjennomsnitt av alle disse kommersielle klokkene, men det har en liten taktfeil. Nå ligger den taktfeilen omtrent på 60 nanosekunder i døgnet, for fort går disse i gjennomsnitt feil. Men det korrigeres da mot disse superklokkene, som finnes spesielt Tyskland, og Frankrike har flere av disse superklokkene, men også USA, Kina, Russland, Storbritannia og India bidrar med, som sørger for nøyaktigheten i den tidsskalaen. Jeg glemte å si at den første ingrediensen er veldig viktig. En felles definisjon av hva et sekund betyr, som nå er knyttet til cesiumatomer. Det har vært gjort i noen 50 år. Veldig, veldig, veldig viktig at man har for 50 år siden klart å bestemme seg for en nøyaktig tidsskala og tidsintervall. Så man ikke forstår liksom detaljene i dette, så kan man jo suge til seg helheten, at verdens offisielle tid er ikke bestemt av en veldig god klokke i Schweiz, men det er en ganske robust konstruksjon basert på et stort internasjonalt samarbeid. Og så er det en sånn pussy ting at vi ønsker at den tiden vi har på klokkene her, riktig nok så er den der oppe 40 sekunder feil, men vi ønsker at den skal være i takt med jordrotasjonen. Og da er det et byrå som heter det Internasjonale Jordrotasjonsbyrået, som da kan bestemme at nei, nå henger jorda litt etter, den roterer litt for sakte. Vi må holde igjen verdenstiden et sekund, vi må legge til et sekund for at jorda skal få tid til å ta inn det tappte. Så av og til, sånn cirka hvert tredje år, så kommer det et skuddsekund også. Det er en sånn pussighet som kan skape kludder. Så det UTC er, et annet poeng er at UTC i seg selv er en papirklokke. Det er faktisk bare en tabell som publiseres en gang i måneden, som sier hva avviket mellom det man har regnet ut er det mest riktige og stabile gjennomsnittet, og det de ulike laboratoriene som bidrar til dette har av klokkesystemer som genererer noe som skal være tilnærmet like UTC. Så dette er data fra en drøy uke siden. Og da ser vi, justervesenet her nede. Vi ligger sånn 50 nanosekunder i forkant. Det skyldes at jeg har vært litt uoppmerksom og ikke dratt inn en taktfeil i klokka. Mens de store laboratoriene, sånn som US Naval Observatory i Washington, og det russiske tidslaboratoriet, har mange klokker og har veldig god kontroll, og de kan generere en samtidstidsskala som ikke avviker fra UTC mer enn et nanosekund. Så et poeng da er at både US Naval Observatory og det russiske tidslaboratoriet, de er referanseklokker for hver sine satellittsystemer. Så hele dette samarbeidet sørger for at satellittsystemene har nøyaktig tid og har samstemt nøyaktig tid. Og det er veldig viktig for at man kan bruke de om hverandre, og at man kan
kan stole på dem. Så UTC i seg selv en papirklokke. Dataen der, dere kan finne veldig mye klokkedata på den lenken der. Så hvordan virker nå GPS? Det man trenger for et satellittnavigasjonssystem stabile og nøyaktige satellittbaner. Det ikke trivielt. Man trenger stabile atomklokker i satellittene. Det en teknologi som har vært utviklet i løpet av de siste 50 årene, og ganske moden. Man trenger nøyaktig referanseklokke på bakken, som vi allerede har diskutert. Og man trenger et bakkesegment som overvåker og både hvor satellittene og hvor klokkefeilen i satellittene. Så at de kan sende ut oppdaterte data om det. GPS og disse GNSS-teknikkene en passiv teknikk. Din mottaker sender ingenting til satellittene. Den mottar bare signaler. Og det den gjør at signalen kodet slik at mottar du signaler fra mange nok satellitter, så kan du estimere hvor langt du unna satellittene. Det du også må estimere klokkefeilen i din mottaker. Så du trenger minst 4 satellitter for å finne ut hvor du fordi du samtidig må bestemme riktig tid i forhold til satellittidsskalaen. Og det nøkkelen til temaet. Her at en GPS-mottaker må bestemme riktig tid, og det kan du bruke til å korrigere en klokke. For å gjøre en klokke veldig nøyaktig. Nå hadde jeg med en. Jeg kunne ha tatt med en sesumklokke, men det var 30 kilo, det litt mye å dra på, men jeg tok med en sånn GPS-styrt klokke. Og dette et prototypebrett, så den større enn det du egentlig ville integrert i en applikasjon. Så her sitter en sånn, alle av det på den tegningen der, sitter en, den største biten her en krystalloscillator som ganske stabil, men den må korrigeres regelmessig for å være nøyaktig nok. Og den korreksjonen får den fra en bitteliten GPS-chip som ikke synlig engang på denne, som som en liten fingernegl-størrelse bit. Og så sitter en mikroprosessor, som behandler det hele og sørger for at man får de korreksjonene på den klokka. Og resultatet at dette helt gratis signal du får fra GPS og andre systemer kan brukes til å gjøre en sånn klokke som koster noen hundre dollar, men jeg tror for denne, som ikke en spesielt god modell, til noen tusen. Den vil egentlig være bedre enn en sånn sesumklokke som koster som en Tesla. Det jo en gave. Altså, teknologisk så kan du kan bruke dette til utrolig mye, og det blir det gjort. Så finnes det en gratis lunsj? Eller inngår man en pakt med djevelen og tar det til bruk? Tja. Det i hvert fall noen opplagte sårbarheter knyttet til bruk av gratis nøyaktig tid fra satellittnavigasjonssystemer. Og det noen fundamentale begrensninger som skyldes at satellittene ca. 20 000 kilometer ute der og sender med en effekt på 100 watt. Det som om noen står i New York og prøver å lyse til oss med en kraftig lommelykt eller en... Det er en utfordring bare å fiske ut det signalet fra bakgrunnsradiostøy. Det finnes det teknikker for, men signalet veldig svagt. Så det betyr at en støysender, enten det tilsiktet eller utilsiktet, kan veldig, veldig lett bare blokkere det genuine GPS-signalet fra satellittene. Her kunne man kanskje kalt det et denial of service-angrep, men med radiostøy. Svært kraftig romvær, uro i ionosfæren, kan også blokkere signalmottak, og det man kanskje frykter mest at det kan ødelegge satellitter. Så det som en mer sånn skummel sårbarhet, og det at for aller meste bruk så signalstrukturen helt kjent, den ikke kryptert. Og det finnes, og det er veldig nyttig. Her en GPS eller GNSS-simulator, det veldig nyttig redskap for den som skal utvikle GPS-applikasjoner. Det veldig nyttig å kunne simulere ulike scenarier. Og dette fullt ut, det kan du kjøpe eller du kan programmere selv med en
software-definert radio-kit, egentlig. Og det fullt lovlig. Det du ikke har lov til, det å koble den til en radiosender og sende på disse frekvensene, for de beskyttet. Men teknisk sett så det er ingen hindre for å sende villedende GPS-signaler. Og så det andre feil. Det dukket opp en feil som man ikke har sett før, i hvert fall ikke på GPS-systemet, 26. januar 2016. Hvor man skulle ta en av satellitene ut av konstellasjonen, og da må man oppdatere informasjonen i alle satellittene. Og da skjedde det en feil som gjorde at et datafelt som sier hva avviket mellom GPS-systemtiden og UTC, det fikk en annen verdi enn det normalt skulle hatt. Tilsvarende et egentlig ganske lite tidshopp på 13 mikrosekunder. Men selv for en sånn enkel krystalloscillator som dette, så gjør den aldri et tidshopp på 13 mikrosekunder fra et øyeblikk til neste. Men det man så var at i mange systemer så ble dette tidshoppet bare implementert med en gang, eller noen implementerte det ikke, og andre implementerte det. Og det ble forstyrrelser i DAB-system i Storbritannia. Noen luftroms, eller et luftromsovervåkningssystem i Tsjekkia ble satt ut av drift, fordi det trenger synkronisering. Ja, så det flere typer feil, da, sårbarheter som knyttet til dette, som man ikke har kontroll over som sluttbruker. Det vi også ser i tillegg at disse sårbarhetene forsterkes av egentlig utrolig naive implementasjoner. Altså, hvor mye kan en sånn GPS-styrt klokke narres, da? Det vi ser at de fleste GPS-chipper, de bare helt naive automater. De leter etter signalet som har en riktig struktur, og så gjør man det beste ut av det. Vi har ingen formening om at det helt feil at du befinner deg i Oslo nå, og så neste gang du får et signal om 3 minutter, så er du i Kuala Lumpur. Eller at nå, det blir aldri plutselig forrige uke. Men det vil de godta. Eller at satellitter plutselig gjør et hopp. Alle satellittene har plutselig beveget seg på himmelen til synlatende. Sånne ting. Til stasjonært bruk, til tidsmottak spesielt, så vet du også at antennen står i ro. Du skal ikke ha hastighet på mange meter i sekundet. Det er feil. Men sånne ting er ikke implementert i de fleste klokker. Dette kan være implementert i kontrolleren, men tydeligvis er det mange som ikke har lagt inn denne type veldig banale ting, da. Så i forbindelse med den feilen i januar 2016, så gjorde man en undersøkelse. Hva skjedde? Jo, den ene produsenten, og de er ikke alene, men de har offentliggjort det. De sa at 13 mikrosekunder, det er et så stort tidshopp, at i stedet for å si at det er ugyldig, så stoler vi så mye på løsningen fra GPS, at da bare flytter vi referansepunktet. Ja, det må være riktig. Og da gjør klokkeløsningen tilsvarende stort tidshopp. Og summen av dette er at veldig mange sånne implementasjoner, det er egentlig ingen begrensning på hvor mye du med et falsk signal kan endre tiden på den klokkeløsningen. Men det er en kombinasjon av en del grunnleggende sårbarheter, men også en del sånne helt banale ting som ikke er implementert, som integritetssjekker. Og det er kommet nå en del produkter som prøver å gjøre noe med dette på ulike måter. Så noe som er kalt en GPS firewall, som gjør en sånn integritetssjekk, og som stopper signalet til en vanlig GPS-mottaker, hvis man finner ut at her er det noe muffins. Oi, hva skjedde nå? Der, ja. Skal vi se. Ja, så det bare to eksempler. Det vil helt sikkert komme flere slike produkter. Så det ting man kan ta i bruk, men det finnes veldig mye gammelt utstyr rundt omkring. Sårbarheter kan også reduseres ved robust oppsett av synkprotokoller. Jeg skal ikke snakke mye om det, men NSM har faktisk en veileder for hvordan man kan sikre en network timing-protokoll. Som blant annet sier at du kan, og den har en løsning hvor du bør ikke bruke bare én klokkekilde, du bør bruke flere og sammenligne dem mot hverandre. Slik at du kan luke ut falske klokker. Så minst 3 er jo et råd. Dette gjelder
For NTP har en begrensning, den vil, kan dekke nøyaktig ned til millisekunder. De sier også velg sikre tidskilder, atomklokker. Justervesenet har CSU-klokker, vi har en åpen NTP-tjeneste. Vi har ingen tjeneste som etablert som sikrer den kommunikasjonen på måter som NSM sier god. Så det en utfordring. Så tenkte jeg skulle ta et case. En blackout, eller kanskje en black swan som det heter. Altså, du tror ikke det finnes svarte svaner helt til det står en utenfor huset ditt. Og dette en blackout. Dette de som kjenner geografien i Nord-Amerika. Vet at dette Mexico-gulfen. Hvilken gulf dette? Ja, det jo ikke en gulf, det er et av USAs mest tettest befolkede områder. Men hvor det gått i svart. Og en relativt liten feil i en kraftlinje har ført til en kaskade av feil som har slått ut strømforsyningen i timer til dager over store områder, flere stater. Og dette var virkelig en vekker. Hva kunne man ha gjort for å forhindre, ikke den første feilen, men kaskaden av feil? Og det ble en driver for digitalisering av kraftsystemet. Så der man før hadde analoge kontroller om og manuelle prosesser og åpenbart god tid, så så man at hvis man hadde målesystemer som ga et mye raskere oppdatert øyeblikksbilde av tilstanden i nettet, og kontrollsystemer som kunne reagere på dette, så ville man kunne begrense slike skader i mye større omfang. Og det betyr en digitalisering av systemet, men også noen av de kritiske målesystemene for å gjennomføre dette er såkalte fasemålerenheter, som krever egentlig nøyaktighet på tidsstempelet på mikrosekundnivå. Det er utrolig krevende å løse det på andre måter enn tid fra satellittsystemer. Så da har man, for å lukke en sårbarhet, har man innført en annen sårbarhet, en avhengighet av GPS, som medfører andre typer sårbarheter. Så her er det en lab i Texas som har vært veldig opptatt av hvor sårbart er faktisk sånne implementasjoner. Så de har tatt egentlig en kopi av et kontrollsystem satt opp på en kraftlinje i Mexico, men tatt med inn i labben og sett hva kan vi klare å gjøre bare ved å manipulere tidsløsningen i GPS-klokken i det systemet. Og dette er egentlig en sånn utrolig snikete måte å gjøre det på. Dette er ikke bare å koble på en GPS-simulator og overdøve det genuine signalet med et falsk signal. Her har de laget en kopi av det ekte signalet og bare sneket inn sin løsning og fått mottakeren til å låse seg på noe de har kontroll over. Og så har de startet å manipulere tidsløsningen. Så akkurat her ville ikke den der at Oslo ikke er Kuala Lumpur, for eksempel, sjekken, ville aldri slått ut. Så det er en veldig sånn snikete måte å gjøre det på. Men det de ser, og det de demonstrerte ganske fort, er at i løpet av 10 minutter så ville de ha kunnet skrudde ned den kraftlinja i Mexico, altså uten at det var en feilsituasjon, bare ved å manipulere klokkeløsningen i det kontrollsystemet. Dette er en veldig alvorlig sårbarhet, men det er en veldig uvanlig angrepsvektor for kontrollsystemet i kraftsektoren. Men den er verdt å tenke på. I Norge, og litt på bakgrunn av denne type avhengigheter, så i Norge så stiller faktisk NVEs beredskapsforskrift fra 2012 stiller krav til sikre tidskilder. Det tror jeg er relativt unikt, i hvert fall i det jeg vet om i europeisk sammenheng, at det faktisk er et så spesifikt krav til kraftsektoren. Ja, hva er alternativene? Lysne-rapporten, som ifølge Lysne nå er helt utdatert, kommer noen eksempler på systemer som kan brukes til redundans. En rask gjennomgang av de viser at ingen av de er egentlig reelt redundante systemer på dette nøyaktighetsnivået. Dessuten det som nevnes som systemer i luftfartssektoren, ADS-B og Wide Area Multilateration, er enten avhengig av GNSS eller avhengig av nøyaktig tid, som sannsynligvis leveres via GNSS. Løsningen basert på bakkenettet er ikke utviklet. Det er en god idé, men det er ingen realitet man kan ta i bruk
Jeg skal til slutt si litt om et pilotprosjekt vi nå har med Statnett. Både betingelsene fra NVE og Statnett sitt oppdrag og rammebetingelser er så klare for hva de må løse. Så Statnett har faktisk både finansielle muskler og de disponerer et eget telenett som gjør det mulig å se på hvordan kan man distribuere tid i et sånn optisk nettverk på en måte som er uavhengig av GPS. Så dette et pilotprosjekt som nå er midt i dette nå, men som skal demonstrere hvordan Statnett har egne klokker. Full kontroll på det, distribueres via Statnets eget nettverk til en sånn digital stasjon med fasemålerenheter og alt dette andre. Og med sporbarhet til justervesenet. Men på en indirekte måte, det ingen direkte synk levert fra justervesenet. Og styring av CSU-klokken og Statnett kan gjøres manuelt etter en type kvalitetsvurdering noen ganger i året. Ja. Så dette er oppsummeringen. Skal vi bare åpne for spørsmål? Tusen takk, Harald Hauglind. Det er dere hjertelig velkommen i salen til å stille spørsmål til Harald her. Send inn 2077 er nummeret. Skriv kort ditt spørsmål, og så sender du det inn, og så får jeg det inn her oppe. Men du reiser jo mange spennende, for å si det mildt, scenarier her. Og hvis der for eksempel på grunn av et skuddsekund, eller på grunn av en villa handling, hvis tiden vår kom ut av synk, hvordan vil vi merke det først? Nei, altså, man vet jo at skuddsekund tidligere som ikke har vært implementert i systemet på en god måte. Det sier at Frankfurt-børsen var stengt en døgn. Bagasjetransportsystemet til Qantas gikk ned i forbindelse med en skuddsekund. Jeg vet at børser i Asia, de stenger nå bare og venter til skuddsekundet på en måte har gått over og lagt seg og ting er i synk igjen før de åpner igjen. Ja. Fordi det er en sånn risiko ved at systemet er et sekund ut av synk. Og skuddsekunden er jo relativt forutsigbar, for der vet du at det skjer cirka hvert tredje år. Nei, du vet et halvt år i forveien, nettopp. Men du vet ikke at det skjer hvert tredje år. Nei. Fordi jordrotasjonen er litt sånn uforutsigbar. Ja. Men når det ikke er skuddsekunden som er involvert, altså ja. Hvis der sitter mennesker og ser plutselig at sånne små ting egentlig begynner å skje, som du også et bagasjesystem som stopper opp og sånn, hvorleis skal vi få mistanke om at dette kan være årsaken? Nei, men du kan si de to applikasjonene, den ene som jeg har brukt litt tid på, men den andre som jeg bare har nevnt, altså luftromsovervåkning ved hjelp av lyttestasjoner på bakken, de vil gi meningsløse resultater straks du har tidsfeil. Altså et mikrosekund feil tilsvarer at du bestemmer at flyet flytter seg 300 meter, ikke sant? Et millisekund feil er jo 1000 ganger det igjen. Altså 300 kilometer, og det sier hvor følsomme disse systemene er for veldig. Og det er klart, 300 meter feil kan du kanskje leve med i unntatt veldig nær flyplasser, men 300 kilometer feil er helt ubrukelig system. Nå sier ikke jeg at klokkene i dette systemet i Norge er veldig lett manipulerbare, men det er en sårbarhet man må passe på at det er designet, at systemdesignet tar høyde for, da. Og hvis du nå går inn i fantasiverden her, men hvis du skal se for deg et scenario der noen faktisk misbruker tid, altså går inn bevisst, manipulerer, hvor er det størst sårbarhet? Hva slags systemer? Nei, det er jo det som er veldig vanskelig å kartlegge. Altså, jeg er fysiker, jeg kan en del om GPS, jeg kan en del om klokker, men jeg kan veldig lite om applikasjonene i disse ulike lagene, hvor de inngår, mens de som kan om det, er ikke nødvendigvis engang oppmerksom på hvor de henter tiden eller takten fra. Så det å faktisk få en del av disse sårbarhetene i klartekst opp i dagene er et ordentlig sånn arbeid som krever tverrfaglig innsats. Så skal du få et spørsmål som i går gikk til forsvarssjefen. Var det klokt å legge ned Lorenzé-anleggene som ikke i den grad lot seg jamme? Det korte svaret er nei. Det lange svaret er at faktum er at de er lagt ned. Og at, litt uheldig så er liksom den prosessen som hadde den prosessen mot som endte opp med at det ble lagt ned kommet i gang litt senere, så ville en del av disse behovene vært mye klarere. Og dette har med takten i den teknologiske utviklingen, ikke sant, at man nå ser at
luftromsovervåkning har et krav til submikrosekundsynk, for eksempel, eller at kraftsektoren etter hvert tar i bruk systemer som krever mikrosekundsynk. Og det var ikke klart for 10 år siden, det var ikke veldig klart for 5 år siden heller. Tusen takk for at du kom, Harald. Takk for et flott foredrag.